Kjære alle sammen, og ikke minst kanskje kjære alle sykepleiere, gratulerer så mye med den internasjonale sykepleiedagen i dag. Og tusen takk for den viktige jobben dere gjør hver eneste dag. Det er utrolig viktig at vi har høy standard og høy kvalitet i hele omsorgssektoren, og ikke minst også innenfor sykepleie. Jeg skal snakke om litt av tanken bak reformen som vi holder på å forsøke å danne grunnlaget for nå. Leve hele livet. Jeg tenker at det handler egentlig om ting vi alle er opptatt av. Noen kaller det egentlig små ting. Noen kommer til å kalle det kanskje enkle ting. Men jeg mener at de verken er små eller enkle. For det handler om maten og praten rundt spisebordet. Det handler om turen i teater eller turen i skogen. Det handler om det lille fellesskapet med den du lever livet sammen med. Og det handler om det store fellesskapet med dem du deler interesser med. Det handler om mat, måltid, helsehjelp, aktivitet og fellesskap. Ting vi egentlig tar som gitt, men som faktisk for folk som blir eldre, kan bli vanskeligere og mer på andres premisser enn på egnes premisser, sånn som vi organiserer oss. Dette er de grunnleggende tingene for at vi trives og mestrer livet. Men det er også ofte her vi opplever at det svikter i tjenestene til eldre. Vi vet at mange eldre får i seg for lite mat, får i seg feil mat. Vi vet at mange eldre blir sittende passive og ensomme. En del eldre får mangelfull helsehjelp. Og en del eldre og deres pårørende opplever utrygghet og bekymring, fordi tjenestene er uforutsigbare og ikke henger sammen. Og så har jeg lyst til å si at dette er jo ikke det store bildet. Jeg hører noen fortelle liksom at vi har en forferdelig dårlig eldreomsorg. Det har vi ikke i Norge. Vi har en veldig god eldreomsorg. På veldig mange områder. Jeg har besøkt mange av de stedene der mange av dette, de grunnleggende tingene, fungerer godt. Steder som serverer god mat når de eldre har rukket å bli sultne. Steder som er flinke til opptrening i hjemmet, slik at eldre greier seg bedre og lengre der de bor. Og noen steder så har man også møteplasser og aktiviteter som forebygger både fysiske og psykiske plager. Men det er absolutt de aller færreste stedene som er gode på alt. Så man har ofte et godt satsingsprosjekt et sted, klart å få det til, og så er det mangelfullt på andre områder. Og så er det sånn at de gode eksemplene alt for ofte blir værende nettopp det. Gode eksempler. Jeg tror vi må erkjenne at det er for store kvalitetsforskjeller i tjenestene vi gir til eldre. Det er for store forskjeller mellom kommuner, men det er også for store forskjeller innenfor en kommune. Og så er jeg den første til å innrømme å se at mange regjeringer og mange helseministre har forsøkt å gjøre noe med nettopp dette. Men det er altså sånn at ingen har klart å lykkes helt. For det er ulikhetene i tjenestene har bestått. Og vi må innse at mangelfulle tjenester har gjort alderdom tyngre og mer utrygg, både for mange eldre, men også for deres pårørende. Og jeg møter ofte, særlig gjennom sosiale medier, synspunkter og påstander som for eksempel at jeg vil ikke bli eldre, for vi har en så forferdelig eldreomsorg i Norge. Nå er det vel sannheten med det er at ingen av oss egentlig vil bli eldre. Sant? I hvert fall opp til en viss grad så kan vi si at eldre betyr klokskap og visdom, og du kan fungere godt. Men så kommer det poenget og punktet hvor det tipper litt over, og hvor du vet at du blir hjelpetrengende, og hvor du trenger hjelp av andre, og hvor du blir mindre mobil. Og det punktet tror jeg ingen av oss ønsker å komme til. Spørsmålet er, klarer vi å gjøre det punktet og tiden etter det til en bedre opplevelse enn det vi klarer i dag? Og så skal vi huske at når du spør om norsk eldreomsorg og de som får hjelp er god, så svarer over 80% av de pårørende og de som får hjelpen at de opplever å få god hjelp. Så det skal ikke være sånn at vi skal fortelle en krisehistorie om norsk eldreomsorg. Men det kan ikke være godt nok hvis 1 av 5 opplever det som dårlig. For 20% det er altså 1 av 5. Og så vet jo vi at vi kan strekke denne opplevelsen lengre. Vi kan gjøre det mindre dramatisk for folk å oppleve at beina har sviktet.
at det blir litt tyngre å få gjort ting hvis vi bedre på innhold og kvalitet I de tjenestene vi skal gi. Og derfor må vi tenke annerledes, fordi vi ikke har klart å gjøre noe med ulikhetene. Vi har ikke klart å gjøre de gode eksemplene til standarden for resten av eldreomsorgen. Vi må jobbe på nye måter, og vi må finne de gode løsningene. Og så må vi finne ut hva skal til for at flere tar de gode løsningene I bruk. Sånn at vi ser at de gode eksemplene faktisk blir til god praksis I hele eldreomsorgen. Og dette skal vi også gjøre I samarbeid med de som trenger tjenestene og de som yter tjenestene. For jeg mener jo at en av de tingene vi kanskje gjør feil som politikere ofte, det at vi står utenifra. Og så tenker vi store, drastiske omorganiseringsgrep, fordi vi misfornøyde med hvordan vi klarer å løse tingene. Når vi ser ulikhet, så forsøker vi å lage enda sterkere og andre måter å organisere oss på. Jeg tror jo at løftekvalitet, som dette egentlig dreier seg om, et løfte vi må bygge på den kunnskapen og kompetansen som kommer innenfra I sektoren. Og derfor det så viktig at denne reformen skal bygges nettopp på det, hvordan vi bygger evnen internt til å løfte kvaliteten og kunnskapen og til å lære av andre. Og dere som ledere har altså et spesielt ansvar. Derfor stilte vi også tydelige krav til lederskap fra nyttår. Vi slo fast at toppledelsen har ansvar for at virksomheten planlegges, gjennomføres, evalueres og korrigeres. Det kommer også tydeligere krav om systematisk arbeid med kvalitetsforbedring og pasientsikkerhet. Men vi gjør altså mer enn å stille krav til ledere og til ledelse. Vi skal utdanne flere. For en uke siden så besøkte jeg BIs lederutdanning for primærhelsetjenesten, som vi etablerte I 2015. Det en utdanning som har blitt svært populært. Søknadene strømmer inn fra hele landet. Og her deltar altså et bredt spekter av ulike faggrupper I kommunene. Fra tannleger til sykepleiere til ansatte som jobber med rus og psykisk helse. Og stadig flere nyutdannede ledere tar nå I bruk kunnskap og nye metoder på arbeidsplassen sin ute I kommunene. Og det bra. For det at kompetanse en av de viktigste agentene for endring. Vi skal altså ikke bare leve hele livet, vi skal også lære hele livet. Og av en eller annen merkelig grunn så har jeg alltid lyst til å slå et slag for damer over 50. Blitt mer påtrengende de siste 6 årene. Men jeg har vært og sett på de kommunene som av og til har de gode eksemplene. At de tør å si at ja, du hjelpepleier og 54 år, men vi vil likevel etter- og videreutdanne deg. For vi tror du har potensialet for å stå og være med på disse endringene på I eldreomsorgen. Og ikke regne med at når du 54-55 så du mest opptatt av å planlegge pensjonisttilværelsen. Og akkurat det kjenner jeg meg godt igjen I. Jeg ikke tenkt å pensjonere meg på en stund. Men det noe med holdningene man har hatt, også til etter- og videreutdanning og til å bygge på kompetansen I omsorgssektoren. Og så jeg vil oppfordre dere som leder I kommunen å ta plass på skolebenken igjen. Ikke bare fordi dere ikke dyktige, men fordi jobben deres så viktig og krevende at dere trenger all kompetanse dere kan få. Og huske at alle de som jobber ute I etatene også trenger dette kompetansepåfyllet. Leve hele livet bygger på en rekke tiltak som regjeringen har satt I gang for å heve kvalitet og kompetanse I omsorgstjenesten. Dette tiltak som vi har samlet I omsorgsplan 2020. Blant annet satsing på kompetanse hos hjelpepleiere, sykepleiere og omsorgsarbeidere. Og dette altså viktige byggeklosser som vi trenger for å gjøre kommunene I stand til å ta fatt på med hele, leve hele livet. Vi har brukt disse årene vi har vært I regjering på å forberede kommunene på denne reformen. Det har vært nødvendig. For å få på plass disse endringene sånn at vi kan gjennomføre en kvalitetsreform I eldreomsorgen. Og jeg føler meg trygg på at grunnlaget vi har lagt gjør det mulig å nå de viktige målene med leve hele livet. Og da tenkte jeg skulle minne litt om hva målene våre faktisk Det at eldre med beholder god helse lengre og opplever å mestre egne liv. Samtidig som de trygge på å få den hjelpen de trenger når de trenger den. Og vi vet at for eksempel hverdagsrehabilitering, mange av disse systematiske tiltakene gjør at folk nettopp kan gjenvinne til e-helse, som man før kanskje trodde ikke var viktig å investere I.
Et annet viktig mål at pårørende ikke sliter seg ut, men har en jevnere innsats for sine nærmeste og opplever denne tiden som verdifull I hele familien. Også at vi reduserer unødvendig og uønsket variasjon I kvaliteten på tjenester til eldre. Vi lever lenger, og vi lever bedre enn noen gang tidligere. Å bli pensjonist ikke slutten på livet. Tvert imot, det rett og slett starten på en ny fase I livet. Mange har både 20, 30, ja, min bestemor hadde faktisk 40 år etter at hun pensjonerte seg. Når de går ut av arbeidsplassen for aller siste gang, så står en ny fase I livet der. Da det viktig at eldre får hjelp til å bruke egne ressurser I de ulike fasene av alderdommen. Og det viktig å huske at de aller, aller fleste ønsker å greie seg selv så lenge som mulig. Og det å få hjelp til å mestre sitt eget liv, det en viktig verdi I å ta vare på helsen også. Så kjære alle sammen, når jeg ser alle de gode løsningene og alle de engasjerte menneskene som på årets helsekonferanse, så føler jeg meg trygg på at vi skal få til mye sammen. Sammen skal vi sette oss som mål at det ikke lenger skal svikte med de grunnleggende tingene. Mat, måltid, helsehjelp, aktivitet og fellesskap. Lykke til, og takk for meg.